Velkommen til Riksarkivet, både alle dere som sitter i salen her og dere som følger med på streamingen på nettet. Jeg heter Fredrik Larsen Lund og jobber i seksjon for brukertjenester her i huset. Grunnlovens største prøve, rettsoppgjøret etter 1945, er titlen på en ny bok av de to forfatterne som står ved siden av meg her, nemlig statsviter Bård Herman Borge og historiker Lars-Erik Våle. Vi er veldig glad for å ha dere med oss i dag. Velkommen. Takk. Denne boken er den første vitenskapelige studien som dekker rettsoppgjørets grunnlovsmessige sider. I arbeidet med boken har Bård Herman og Lars-Erik brukt mange kilder fra Riksarkivet. Og derfor synes vi det er ekstra spennende at dere er her i dag for å presentere arbeidet deres nærmere. Av den grunn har vi også valgt å gi dagens foredrag titlen «I en boks fra arkivet, glimt fra rettsoppgjøret etter 1945 via Riksarkivets dokumenter». Det vi skal gjøre nå den nærmeste timen er at Bård Herman først skal presentere litt av arbeidet i en snev halvtime, og så vil Lars-Erik følge opp med en tilsvarende bok. Etter det så blir det tid til spørsmål og kommentarer, og vi holder på herfra til klokken 3 omtrent. Men som en start på denne sesjonen, da, Bård Herman og Lars-Erik, kan ikke dere begynne med å svare på hvorfor har dere skrevet denne boken? Vær så god. Ja, takk for det, Fredrik. Ja, det som utløste arbeidet, det var jo grunnlovsjubileet i 2014. For da slo det oss at grunnloven, disse diskusjonene om grunnloven i forbindelse med rettsoppgjøret, de var ikke fremme i det hele tatt. Det ble mye en feiring av grunnloven i stedet for en kritisk diskusjon. For aldri har jo grunnloven vært så mye debattert og omstridt som under rettsoppgjøret. Ja, og vi har jo også da den konklusjonen at under rettsoppgjøret så var myndighetene mer opptatt av å sette grunnloven til side enn å holde rettsprinsippene høyt. Så en dom på mange måter over rettsoppgjøret, i hvert fall rettsgrunnlaget. Ja, så er det jo også sånn at vi så behovet for å se rettsoppgjøret ikke bare historisk, og heller ikke bare juridisk, men å se dette samspillet mellom juss og historie og politikk som preget rettsoppgjør. For man kan ikke forstå det bare med et juridisk blikk, og heller ikke bare med et historisk blikk. Man må se disse tingene i sammenheng. Ja, jeg skal vise noen dokumenter fra Riksarkivet, til dels også Arbeiderbevegelsens arkiv og bibliotek. Og for å skrive denne boken, så har vi jo gått igjennom veldig mye litteratur, veldig mye sekundærlitteratur, veldig mye stortingsforhandlinger og andre kilder. Og Lars-Erik da har vært mye i arkivene og tatt tusenvis av bilder av dokumenter. Og vi har funnet mye nytt, vil jeg si, om rettsoppgjøret og denne debatten. Her ser vi forsiden av boken, og det er bildet av Carl Hans Hermann Klinge, den første utenlandske, altså tyske krigsforbryteren, som ble dømt til døden og henrettet i 1946. Men vi skal begynne med forspillet, nemlig de provisoriske anordningene. Nå er det jo sånn at rettsoppgjøret ble basert på straffeloven og den militære straffeloven, begge av 1902, men viktigere var de såkalte provisoriske anordningene som ble utarbeidet og vedtatt av eksilregjeringen i London. Her ser vi da Terje Wold, som var justisministeren i London-regjeringen. Og her skal vi se et dokument fra Terje Wold sitt privat arkiv i Riksarkivet. Og dette er manuskriptet til talen han holdt i BBC, altså de norske sendingene på BBC,
23. januar 1942. Og her presenterte han den første forræderianordningen. Den såkalte landssvikanordningen kom jo først i 1944. Og et sitat herifra da: en kan si at den som dømmes til å tape allmenn tillit, sånn som NS-medlemmene skulle, sånn som man skulle gjøre med NS-medlemmene, dermed økonomisk, sosialt og politisk, er satt utenfor det samfunn som han har vist seg uverdig til å tilhøre. Så her innfører de straff for NS-medlemskapet, altså også det passive medlemskapet, og en rekke nye straffeformer, blant annet dette som er kalt for tap av allmenn tillit. Og dette er en av disse, de åtte viktigste anordningene som vi behandler da ganske grundig i boken. Alle disse anordningene ble jo omdiskutert ut fra grunnlovsinnvendinger. Her har vi Johan Nygaardsvold, statsminister i eksilregjeringen. Og dette er fra, ja, bildet er fra Stortinget, men det dokumentet her er fra Arbeiderbevegelsens arkiv og bibliotek. Og dette er et referat fra et møte som utenriksminister Trygve Lie og justisminister Terje Vold hadde med representanter for Hjemmefrontens ledelse i Stockholm i 5. november 44. Og poenget med dette nå, det er det at disse anordningene, de ble til i nært samarbeid med Hjemmefronten hjemme i Norge. Altså Hjemmefronten hadde et eget lovutvalg som faktisk skrev utkast til tre viktige anordninger, både tjenestemannsanordningen og landssvikanordningen og rettergangsanordningen. Og disse utkastene, de erstattet anordninger som regjeringen hadde vedtatt i forkant. Og poenget da med disse nye utkastene, nye forslagene, det er det at Hjemmefronten sier disse går ikke langt nok. Det må hardere lut til mot NS-medlemmene og forræderne hjemme. Og det som er gjennomgående i debatten om disse anordningene i London og i Oslo, er jo det da at man ønsker å straffe bestemte personer, og ønsker å straffe og bruke de og de straffene, men så blir det vanskelig å få det til på grunn av grunnlovsbestemmelse. Og et eksempel på dette, det er den såkalte tjenestemannsanordningen. Her er et sitat fra dette møtet, der justisministeren meddeler at justisdepartementet vil gå inn for de prinsipielle synsmåter som var hevdet i innstillingen fra et utvalg hjemme. Altså dette betyr at departementet vil rette seg etter disse innvendingene fra Hjemmefrontens lovutvalg. Og en av disse innvendingene som vi skal se på, det gikk ut på at regjeringen i sin anordning hadde forutsatt at tjenestemenn som skulle suspenderes, altså sendes hjem ved frigjøringen, de var berettiget til lønn etter grunnlovens paragraf 22. Så sier da Hjemmefrontens lovutvalg at disse hadde ikke noen rett til lønn, og det var ingen grunnlovsmessig hindring for å nekte de lønn. Og departementet svarer da med at de velger å følge Hjemmefronten både på det punktet og andre punkter. Altså departementet går tilbake på sin tidligere vurdering. Og sånn er det jo hele veien i disse tre anordningene. Hjemmefrontens innvendinger blir stort sett tatt til følge, og vi får disse tre nye anordningene som
da inneholder flere problematiske punkter i forhold til grunnloven enn det regjeringens opprinnelige anordning innebar. For forskjellen er jo her at departementet i London, de skriver jo at ja, hvis vi tolker grunnloven litt fritt, så kan vi gjøre sånn og sånn. Men hjemmefrontens lovutvalg vil hele tiden gå lenger enn det regjeringen gjør. Sånn at egentlig hele debatten om grunnloven og rettsoppgjøret skyldes bruken av provisoriske anordninger. Her ser vi Carl Joachim Hambro, som var stortingspresident og også var i eksil under krigen. Og her ser vi et brev som han skrev til sin gode venn statsministeren, altså Johan Nygaardsvold. Og det dette dreier seg om, det er at Hambro har fått høre at det foreligger planer om å arrestere 10.000 mennesker ved frigjøringen. Og disse arrestasjonene, eller navnelistene, baserer seg på oppgaver som er gitt fra motstandshold. Og disse kan da holdes i inntil 120 dager. Og dette reagerer Hambro sterkt på, og sier da blant annet følgende: uansvarlige enkeltpersoner som hverken representerer statens autoritet eller noen annen borgerlig myndighet, som ikke engang er utpekt av parti, organisasjon eller grupper, lager lister over dem som etter deres mening bør fengsles eller skytes. Justisdepartementet aksepterer disse lister. Så han kommer med en hard kritikk her av disse planene som er lagt, der sånne uautoriserte personer ikke skal angi andre, som han sier, og disse kan bli arresterte. Og det som skjer i maidagen er jo også at det er ikke nok med at 10.000 arresteres, men det arresteres kanskje over 20.000 ved og etter frigjøringen. Her ser vi en annen sak som gjelder en anordning som ble til etter krigen, nemlig en anordning om tillegg til statsborgerloven. Og det vi ser her, det er fra saken mot Johan Wold, som var NS-medlem og redaktør av en avis. Og han hadde i 1943 vel søkt om tysk statsborgerskap. Og etter norsk lov inntil 1945, så kunne han beholde sitt norske statsborgerskap dersom han ikke flyttet ut av landet. Men her ser vi at han har tapt sitt norske statsborgerskap. Og denne saken er spesiell da, fordi at denne bestemmelsen, som er en anordning fra august 1945, som er gjort til lov i desember 1946, den gjaldt egentlig kvinner, altså norske kvinner som var gift med tyskere. Og da var det slik at etter norsk lov, så kunne de beholde sitt norske statsborgerskap, og samtidig, og selv om de ervervet tysk statsborgerskap gjennom ekteskapet. Og dersom de ble boende i landet, så ville de likevel beholde sitt norske statsborgerskap. Men denne anordningen, den førte da til at de som hadde giftet seg med en tysker, altså borger av fiendtlig stat, de ble da selv en borger av den fiendtlige staten og mistet sitt norske statsborgerskap og kunne da sendes ut av landet, deporteres. Det er det vi ser her. Så at et ukjent antall kvinner ble deportert ut av landet som borgere av fiendtlig stat. Dette gjaldt jo da bare kvinner, fordi menn som giftet seg med en tysk kvinne ville ikke erverve tysk statsborgerskap av den grunn. For sånn var lovgivningen den gangen. Og det er jo klart at dette,
Dette her var jo i praksis en straff uten noen dom, der i strid med grunnlovens, eller problematisk i forhold til grunnlovens paragraf 96. Det var også problematisk i forhold til grunnlovens paragraf 97 om tilbakevirkning, for bestemmelsen blir tilbakevirkende kraft tilbake til 1940. Det var debatt om dette i Stortinget, og Fridtjof Bettum fra Høyre protesterte mot det. Samme gjorde Norske Kvinners Nasjonalråd, men det ble vedtatt mot 25 stemmer, tror jeg det var. Ja, et siste eksempel jeg skal se på her, det gjelder dette med stemmerett. Altså, i 1944 og 1945 så fremmet Hjemmefrontens lovutvalg et forslag for å hindre at notoriske landssvikere, som det het, skulle ha stemmerett ved stortingsvalget til høsten. Problemet her, det var det at grunnlovens paragraf 22, sa det at for at stemmerett skulle bli suspendert, så måtte man være under offentlig tiltale for en forbrytelse som ville kunne gi minst ett års fengsel. Og det var jo umulig å få ferdig en tiltale mot 50 000 NS-medlemmer før valget. Sånn at da da fant man på en sånn løsning da, som vi har vedtatt en anordning som tok stemmeretten fra personer som var mistenkt som landssvik, selv om de ikke var tatt ut noen tiltale. Det var nok at påtalemyndigheten tok ut en summarisk siktelse i form av en erklæring om offentlig tiltale. Og dette tiltaket her, det var jo både Hambro og jusprofessor Frede Kastberg, de var jo sterkt imot det da det kom opp i London i 1944. Men det ble likevel nedfelt i en anordning av 16. februar 1945. Sånn at, for å oppsummere, sånn at på grunn av Hjemmefrontens innflytelse over lovgivningen, så er det to ting som jeg har snakket om her. Det første gjelder jo dette med lønn til suspenderte embetsmenn, som fulgte av grunnlovens paragraf 22. Det fikk de ikke, selv om saken var oppe i Høyesterett, så sent som i 1953, men de fikk ikke noe medhold i det. Sånn at nå kunne man, nå var ikke grunnlovens paragraf 22 lenger til hinder for å nekte en suspendert embetsmann lønn. Og på samme måte så kunne man oppheve stemmerett midlertidig, selv om det ikke forelå tiltale. Noe som da går imot ordlyden i grunnlovens paragraf 52. Sånn at dette er bare to eksempler på hvordan disse anordningene da, liksom støter an hele tiden mot konkrete bestemmelser i grunnloven. Og følgen er jo hele veien at man klarer å gå rundt grunnloven. Grunnloven kom så å si i veien, som Lars-Erik Våle har formulert det. Ok, Lars-Erik, da kan du ta over. Takk. Ja, her ser dere en liten collage som jeg har satt sammen av dokumenter, bokser fra arkivene som har gått igjennom. Det er fra Justisdepartementets lovavdeling, det er fra Landsvik-arkivet, det er tiltalbeslutninger,
det er dommer, det er nådesøknader, et stort spenn i forhold til primærkilder. Samtidig så ser dere nederst her fotografier av dømte under rettsoppgjøret fra dem som fikk helt minimale dommer, bøter, opp til de som fikk dødsstraff under rettsoppgjøret. Fordi at denne boken handler jo ikke bare om dokumenter, den handler om mennesker. Mennesker som tok valg, som måtte stå til ansvar, som følte skyld, følte ikke skyld, ble idømt en dom, og måtte sone denne på ulike måter. Det kunne være tiltalte, men det kunne jo også være da politikerne, dommerne, opinionen som skulle felle disse dommene. Jeg har anslått i arbeidet med denne boken at jeg har gått gjennom mellom 40 og 50 000 sider med primærkilder og sekundær litteratur. Så boken skulle være ganske godt empirisk fundert. Det er også 1269 fotnoter i boken. Det kunne vært minst det femdobbelte, tror jeg. Men det har gitt oss et empirisk grunnlag for å diskutere et ømtålig, men viktig historisk tema. Det juridiske og politiske oppgjøret etter 2. verdenskrig med landsforrædere og krigsforbrytere. Boken er likevel ikke en apologi for de dømte, den er snarere et forsvar for rettsstaten. Så sier det seg selv at et så stort tema kunne man ha snakket om i dagvis, i hvert fall ut fra det kildegrunnlaget. Jeg må velge ut noen temaer. Jeg har da tenkt å snakke litt mer om lovgivningsmyndigheten og tilbakevirkningsforbudet. I den militære og borgerlige straffeloven fra 1902 så hadde man bestemmelser om landsforræderi, om høyforræderi, krigsforræderi, legemskrenkelser, drap, som var regnet til å ramme den som skulle dømmes i rettsoppgjøret. Men som Bård har vært inne på her, så bestemte eksilregjeringen i London, hjemmefrontledelsen i Oslo, seg for at dette var utilstrekkelig. Og det skyldtes både på grunn av krigs- og okkupasjonstiden, og det skyldtes hensynet til rettsoppgjøret. Så det er to sentrale bestemmelser som preger oppgjøret. Det ene er det at man kriminaliserer NS-medlemskapet i seg selv. Det andre er at man gjeninnfører bruken av dødsstraff også i fredstid. Og som Bård var inne på, så ble disse bestemmelsene gitt da i form av provisoriske anordninger. Og det er omtalt i grunnlovens paragraf 17, men der står det også det at disse anordningene er begrenset til å gjelde toll, handel, næringsveier og politi. Så det er spørsmålet da om straff inngår i dette eller ikke. Noen mente det ut fra formuleringen om politi, andre var uenige. Det andre lovgrunnlaget for eksilregjeringens anordninger var den såkalte Elverumsfullmakten, som Hambro foreslo, som ikke ble votert over, og som har vært omdiskutert da og i ettertid. Og så er det dette begrepet om konstitusjonell nødrett, som kanskje først og fremst er knyttet til professor Frede Castberg. Det var en doktrine som ikke var spesielt utviklet før 1940, og ble systematisert først i 1953. Så på mange måter så kan man si at dette begrepet om konstitusjonell nødrett blir en etterhåndshjemmel for den lovgivningen man har gitt tidligere knyttet til oppgjøret. Landsvikanordningen av 15. desember 1944 og krigsforbryteranordningen av 4. mai 1945 skulle ramme handlinger
som var begått før disse datumene. Og da er spørsmålet hvordan man kunne forholde seg til grunnlovens paragraf 97, som forbyr å gi lover tilbakevirkende kraft. Regjeringen forsvarte å gi landsvikanordningen med at den introduserte muligheten for mildere reaksjoner overfor de dømte enn den gamle straffeloven. Utfordringen her er jo det at man også innfører en del nye reaksjonsformer knyttet til bøter, inndragning, ikke minst tillitstap. Så spørsmålet er da om man totalt sett kommer heldigere eller dårligere ut enn det man ville gjort i forhold til straffeloven. Det er det ene. Det andre er tilbakevirkning i forhold til krigsforbrytelser. Regjeringen etter hvert forsvarte denne anordningen fra 4. mai 1945 med at folkeretten allerede hjemlet dødsstraff for krigsforbrytelser, og derfor så var ikke dette egentlig snakk om noe grunnlovsstridig tilbakevirkning. Skal vi se. Skal jeg si litt om Elverumsfullmakten. Terje Wold satt jo som justisminister i London. Han ble senere høyesterettsjustitiarius. Han holdt en tale i 1965 i forbindelse med markeringen av da Nygaardsvold tok makten på 30-tallet, 35, hvor han uttalte at vi sier ofte at det var vår konstitusjonelle stilling og Elverumsfullmakten som var avgjørende for den sterke stillingen London-regjeringen fikk. Jeg skal naturligvis ikke bestride det, men jeg har vært jurist så lenge at jeg vet at det formelle og konstitusjonelle i seg selv ikke er nok dersom det ikke finnes dekning i reelle forhold. Altså han nedtonet egentlig Elverumsfullmaktens betydning. Han var mest opptatt av den konstitusjonelle nødretten. Det skapte voldsom debatt i avisene, og han ble angrepet både av sine egne fra Arbeiderpartiet, men også fra borgerlig side. Og apropos borgerlig side, jeg fant et dokument, et lånedokument får vi si i denne sammenhengen, for det er ikke fra Riksarkivet, men det er fra Arbeiderbevegelsens arkiv og bibliotek. Og det er knyttet til stortingspresident Hambro, som skrev et brev da han satt i New York i april 1944, hvor han uttalte seg nettopp om Elverumsfullmakten. Jeg har et særlig ansvar for de avgjørelser som ble truffet på Hamar og Elverum den 9. april 1940. Regjeringen kan neppe være uoppmerksom på at disse bestemmelser er blitt påberopt langt utover sin virkelige interesse, eller ramme. Det har tjent landets interesser, og vi har alle støttet under det fromme bedrag. Men det lar seg ikke opprettholde innad til. Og aldri noensinne vil et storting gi noen regjering rett, skal det stå her, til å sette seg utover selve grunnlovens fundamentale prinsipper. Andre veier og midler må finnes. Så Hambro var veldig kritisk til den rekkevidden man hadde tillagt Elverumsfullmakten. Det var et interessant kildefunn i Arbeiderbevegelsens arkiv og bibliotek. Her ser dere et fotografi fra Eidsivating lagmannsrett 12. juli 1945 av den første dødsstraffsaken. Det var en prinsippsak mot Reidar Haaland, som hadde vært frontkjemper, kommet inn i statspolitiet, etter hvert over i Gestapo, hadde utført mishandlinger av fanger i forhør. Det som er viktig med den saken der, det er at den stadfester eksilregjeringens lovgivningsmyndighet. Det er det dere finner i votumet til høyesterettsdommer Ferdinand Schjelderup. Han sier da: jeg finner det lite tvilsomt at selve den situasjonen som ble skapt for vårt land med det tyske overfall 9. april 1940, måtte gi den utøvende makt, altså regjeringen,
En vid adgang til fra den nevnte dag å gi bestemmelser av lovgivningsmessig innhold. Altså her går han også utover det grunnlovens paragraf 17 sier. Men han gjør det da med utgangspunkt I den konstitusjonelle nødretten. Så var det jo også spørsmål da om man kunne ramme selve NS-medlemskapet med disse anordningene. Eller om det om de var hjemlet da I straffelovens paragraf 86. Det mente dommer Aksel Næss. Det mente ikke Edvin Alten. Han sa det at passivt NS-medlemskap står I en så fjern og indirekte sammenheng med ledernes forbryterske virksomhet at det ikke rimelig å regne som medvirkning til landsforræderi. Så det I flere av disse prinsippsakene uenighet I Høyesterett. Og så har du da dødsstraffanordningen av 3. oktober 1941, som var en av de første anordningene knyttet til oppgjøret som ble gitt. Her ser du et fotografi som jeg fant av Reidar Haaland. Det tatt bilde, angivelig så skal det være bare noen få dager før han ble henrettet på Akershus festning, sommeren 1945. Dødsstraffen hadde jo ikke blitt brukt I fredstid I Norge siden 25. februar 1876. Da Svartbekken Grindalen ble halshugget på Løten. Det var ikke snakk om å halshugge folk etter 1945, men man ville henrette dem med skyting for å illustrere da koblingen til forræderi eller handlinger med godt I krigs- eller okkupasjonstid. Det som var I den gamle straffeloven, militære straffeloven, det var at dødsstraffen kunne bare fullbyrdes I krigstid. I fredstid så gikk dødsdommen da automatisk over til livsvarig fengsel. Regjeringen argumenterte imidlertid med at dette ikke var mulig på grunn av okkupasjonssituasjonen. Og derfor måtte det skje etter frigjøringen. Dessuten, som jeg diskuterer I boken, så hevdet man at den formelle krigstilstanden etter 8. mai bestod. Og en formell fredsavtale med Vesttyskland ble jo ikke inngått før 13. juli 1951. Så kan man jo mene mye om det forsvarsargumentet. Haaland, han søkte om benådning, fikk den avslått. Det var statsminister Gerhardsen som måtte foredra nådesøknaden, fordi at Cappelen, som var justisminister, var prinsipielt motstander av dødsstraff, og ville ikke gjøre det. Og her da en beretning fra politimesteren I Oslo, Christian Melhaven, om henrettelsen av Haaland. Og han skriver der at Haaland, etter at nådesøknaden var avslått, ble henrettet 17. august 1945 klokken 05.30 på morgenen på Akershus festning. Alle disse henrettelsene skulle jo foregå på en natteskrift. Så fant jeg et annet fotografi som kan være interessant. Det etterstedet på Akershus festning ved Kruttårnet. Og dere ser jo kulehullene øverst der. Det fotografiet skal angivelig være tatt etter at Quisling ble henrettet 24. oktober 1945 klokken 02.40. Så var jo spørsmålet da, hvis man ikke henrettet disse landsforræderne eller fratok dem eiendom eller inndro formuer, hva skulle man da gjøre for å rehabilitere seg for politiske forbrytelser? Vel, dommer fullmektig Gustav Høgtun I Moss hadde et originalt forslag. Jeg fant dette dokumentet I landsvikanordningen.
Og da skrev han et brev til Johan Cappelen 22. mai 1945, hvor han foreslo at landssvikere fikk mulighet til rehabilitering ved frivillig deltakelse i krigen mot Japan. Det en gammel tanke at politiske forbrytere får høve til å rehabilitere seg ved krigsinnsats i fremmed land. Som kjent så ble da krigen der avsluttet høsten 1945 i september. Det var Høgtuns forslag. Det ble da ikke tatt til følge. Så har vi den såkalte krigsforbryteranordningen, og den aktualiserer jo spørsmålet om tilbakevirkning. Før 1940 så hadde det vært en tendens til oppmykning av denne bestemmelsen i forhold til økonomiske rettigheter. Men i forhold til straff så gjaldt prinsippet absolutt. Altså det var et absolutt forbud mot tilbakevirkning når det gjaldt straff. Og eksilregjeringen var også av den oppfatningen lenge at det måtte gjelde for å fordømt krigsforbryterne. Den som introduserte et annet argument for dette den mannen som kanskje har produsert flest dokumenter i lovavdelingen, nemlig byråsjefen Finn Hjortøy, som senere ble ekspedisjonssjef, og han ble høyesterettsdommer. Han skrev et notat til justisminister Terje Vold, hvor han da introduserer dette nye resonemanget. Og han skriver der at hensynet til grunnlovens paragraf 97 bør etter min mening på dette spesielle området, altså overfor krigsforbryterne, ikke tillegges overdreven vekt. Det må være forsvarlig å henvise til at det her dreier seg om handlinger som allerede på forhånd har vært kriminalisert av folkeretten. Det han tenker på her er jo da Haag-konvensjonene av 1907 og Genève-konvensjonen av 1929. Det var det jo en del som ikke var helt enige, blant annet denne mannen her og denne mannen her, nemlig jusprofessor Frede Castberg og daværende universitetsstipendiat, merkelig nok, i og med at han hadde disputert allerede i 1942. Han ble utnevnt til professor samme dagen som de sendte dette brevet her til justiskomiteen 29. juni 1945. Og disse to forsvarte jo langt på vei mye av rettsoppgjøret. Men i forhold til blant annet krigsforbrytere så var de skeptiske. Og i dette brevet til justiskomiteen så skrev de da: «Under den indignasjon som i dag med rette hersker over krigsforbryternes fremferd, er det kanskje mange som vil legge mindre vekt på de grunnlovsmessige hensyn. Men en må regne med at ettertidens syn vil være et annet. Det vil alltid hvile som en skygge over rettsoppgjøret, hvis det med grunn kan sies at vi her setter oss ut over rettsprinsipper som vi ellers har betraktet som grunnleggende, og som eksilregjeringen, hjemmefronten, hevdet at den forsvarte under okkupasjonen. Dette dokumentet fikk da heller ingen betydning for Stortinget eller Høyesterett, som vedtok eller stadfestet krigsforbryteranordningen, og det ble tatt i bruk, som Bård nevnte, overfor Klinge som den første. Her ser vi Karl Hans Hermann Klinge, opprinnelig kjøpmann fra Hamburg, i samtale med sin forsvarer, høyesterettsadvokat Adam Hjort. Og de som brakte konstitusjonelle problemstillinger innenfor domstolen var nettopp de tiltaltes forsvarere. Jeg kunne ha lyst til å nevne også, når det gjelder Haaland, Carl Torstensen, som løftet flere konstitusjonelle problemstillinger inn i domstolen. Høyesterettsdommen over Klinge 27. februar 1946 ble altså en prinsippdom for å dømme krigsforbrytere, med mulighet med å dømme dem inntil døden. Og der det også forskjellige holdninger til rettssikkerheten, rettsgrunnlaget for dommene
Justitiarius Paul Berg, han uttalte det. Fiender som bryter inn i landet vårt og overfaller folket står utenfor det norske rettssamfunnet. Vi har ingen andre rettsplikter mot dem enn de som følger av folkeretten. Altså her gjenkjenner vi argumentet fra byråsjef Hjortøy. Mens dommer Katinko Stubb Holmbo sa det at den omstendighet at folkeretten tillater dødsstraff for forbrytelser av denne omhandlede art, kan etter min mening ikke gjøre det berettiget i strid med vår grunnlov å bruke anordningens bestemmelse på tidligere handlinger. Så uenighet innad i Høyesterett om disse spørsmålene. Og dette er da fotografi av Klinge, som vi har brukt på forsiden av boken. Det skal aldri være vist offentlig før denne boken. Da. Jeg fikk det fra Norges Hjemmefrontmuseum, som har det i sine samlinger. Og det er tatt da Klinge satt på Akershus festning, ble avhørt av britiske og norske myndigheter for krigsforbrytelser. Og dette er et brev til politimesteren i Oslo, der de bekrefter at nådesøknaden hans avslått, og hvor politimester Velhaven har påført i bunnene at Klinge ble henrettet for skyting på Akershus festning 28. mars klokken 05.20. Det som også står i dette dokumentet, det er at like blir før kremeringen og overleveret universitetets anatomiske institutt. Det er et poeng som jeg tok opp da jeg skrev boken min om dødsstraffen for 15 år siden. Fordi at liken etter henrettede tyske krigsforbrytere ble anvendt i medisinsk forskning og medisinsk undervisning ved Universitetet i Oslo. Og dette føyer seg inn i en dimensjon med det norske rettsoppgjøret, hvor man kan snakke om en dehumanisering av utenlandske statsborgere. Dels er det i forhold til gjerningsmennene, som her, men også i forhold til offrene. At i den grad jøder ikke ble regnet som en del av den norske befolkningen, så var rettsoppgjøret mot de som hadde deportert dem, skal vi si, det var kanskje en av de mest kritikkverdige sidene av rettsoppgjøret. Da. Altså frifinnelsen av Knut Rød, frifinnelsen av grenselosene som tok livet av feltmann, ektepar. Men du ser det også overfor de som har begått krigsforbrytelser mot jugoslaviske statsborgere. Men tilbake til Klinge. Krigsforbryterne hadde et svakere rettsvern enn norske landsforrædere. Ingen norske landsforrædere som hadde begått alvorlige handlinger før dødsstraffanordningen ble henrettet. Flere krigsforbrytere ble henrettet for handlinger begått før 4. mai 1945. Så det er både snakk om en juridisk og en biologisk dehumanisering her. Så skal jeg runde av med en tegning som vi ikke fikk brukt i boken, men som jeg gjerne viser dere her. En strek i tegningen, som er knyttet da til jusprofessor Jon Skeie, tegnet av Dagbladets kjente Jøstar Hammarlund. Og der ser dere en som graver i en bok. Så står det under, det graves på Håøya, på Trandum ved Østre Skytterlag, altså der nordmenn var henrettet under okkupasjonen, og i Grunnloven. Så spør da disse to tilskuerne, jøss, hva er det for utgraving i dag da? Og svaret kommer, det er professor Skeie som har funnet en paragraf. Jon Skeie var jo en av de mest anerkjente professorene i strafferett i 1945, som ønsket at vi skulle ha et rettsoppgjør. Han var en uttalt antinazist, hadde mistet sønnen sin under okkupasjonen, ble skutt av tyskerne. Men han ville at rettsoppgjøret skulle bygge på den gamle straffeloven av 1902, ikke på provisoriske anordninger. Hans synspunkter ble ignorert av myndighetene.
og kritisert av folkeopinionen, som knyttet han til en silkefrontholdning, som var veldig typisk begrep fra den gangen. Så kan man til slutt tenke kontrafaktisk da, altså hvis myndighetene hadde, og opinionen hadde lyttet til Skeie, vel, da ville neppe Bård og jeg ha utgitt denne boken, og de konstitusjonelle dimensjonene og problemene med det norske rettsoppgjøret ville vært langt færre. Takk for meg. Tusen takk til Bård og Lars-Erik. Nå har vi tid til litt spørsmål og kommentarer, hvis noen har det. Det er det sikkert, for her var det mange interessante problemstillinger. Så rekke opp hånda høyt og tydelig, og vær litt kort og gjerne høyrøstet når du stiller spørsmål. Skal vi se, det var deg der, ja. Ja, dere var så vidt inne på dette med kvinne som ved giftermål med tyskere mistet sin norske statsborgerskap. Det ikke lenge siden det var en reportasje i nyhetene hvor utenriksdepartementets representant stilte hos Lilian Bertum for å gi henne sitt pass tilbake. Men hvordan har det egentlig, altså når fikk de over hodet sitt norske statsborgerskap tilbake, og i tilfelle på hvilket tidspunkt, vet dere noe om det? Du spør om når de som ble fratatt statsborgerskap og deportert, når de fikk statsborgerskapet tilbake. Det har vi ikke tatt opp i boken, men jeg merket meg også det der som kom frem i saken der til Lilian Bertung, som skal se nærmere på det. En del flyttet jo tilbake til Norge og fikk nok etter hvert tilbake statsborgerskapet også på tidligere tidspunkt. Og Lilian Bertung har bodd i Tyskland helt til i dag, og bor der fremdeles. Ja, men interessant problemstilling. Da hadde vi et spørsmål for deg her. I annen litteratur jeg har vært borte, så er det hevdet at Hjemmefrontens ledelse forsvarte sin forslag til anordning med hensynet til å kunne opprettholde ro og orden og unngå gatejustis etter fredsslutningen. Er du innom det, eller kan du kommentere det? Ja, du spør om Hjemmefronten viste til behovet for å unngå gatejustis da de foreslo anordningene. Og det er jo helt riktig. Både regjeringen og Hjemmefronten viste til faren for gatejustis. Sånn at det var et viktig moment bak denne masseinterneringen ved frigjøringen. Det er riktig. Så kan man selvfølgelig diskutere hvor utslagsgivende det var, fordi at de tilfellene der hvor NS-medlemmer og tyske jenter som ble utsatt for overgrep, så ble jo sakene stort sett henlagt. Og de fikk jo liten beskyttelse både fra politiet eller fra hjemmestyrkene. Og denne beskyttelsesanordningen, som den heter, som sier da at man kan ta en person i varetekt så lenge dersom det er fare for at det vil bryte ut aggresjon mot vedkommende. Den er jo utelukkende begrunnet i faren for offentlig uorden, og ikke av hensyn til de som kan utsettes for ubehageligheter. Ja. Her bør man jo kanskje også føye til da, at det var internerte mistenkte som satt på Akershus festning, var i sydspissen i Nord-Norge, opplevde jo overgrep fra vaktpersonalet, og disse ble jo da, vaktpersonalet ble jo da dømt, også i de tilfellene, for det etterpå. Så selvtekten var jo da fra dem som egentlig skulle beskytte dem når de satt der. Var det Ole midt oppå der? Ja, bare, dette var jo to veldig ensidige, interessante, men ensidige beskrivelser av hva som faktisk skjedde. Men jeg lurer på, har dere tenkt over det, at hvis folkeopinionen hadde lyttet til noen skeivokon, så ville det kanskje annerledes. Hvorfor gjorde de ikke det? Har dere tenkt over hvorfor folkeopinionen, da de sa, ikke lyttet til de som var enige med dere? Ja,
Det er lett å være etterpå klok, men det er jo bedre å være etterpå dum. Men det er jo klart at folkeopinionen i 1945 må vi jo regne med var ganske uforsonlig. Men det er også veldig vanskelig å si hvordan det var dette samspillet mellom opinionen og myndighetene. Altså det blir hele tiden sagt ovenifra at folket krever et kraftig oppgjør. Så det blir brukt som en sånn rettferdiggjøring av oppgjøret. Men altså det du spurte om, det var altså hvorfor man ikke lyttet til Skeie den gangen. Og det var jo fordi at hverken myndighetene eller antagelig folkeopinionen var interessert i å bremse opp et oppgjør som allerede var i gang. Ja, det var jo også lovt, ikke sant, fra London i propagandaen fra hjemmefronten at det skulle bli et omfattende oppgjør. Det skulle bli et dypt oppgjør. Så det ville jo på en måte ha rasert mye av den, skal vi si for noe, politiske og juridiske legitimiteten til statsmakten etter 1945, hvis de hadde gjennomført et annet rettsoppgjør enn det de allerede hadde lovet. Helt oppe i hjørnet bakerst der, så jeg en hånd. Jeg vil gjerne komme litt tilbake til denne såkalte Elverumsfullmakten, for den er jo ved en lang rekke forskjellige dokumenter blitt tilbakevist som ikke eksisterende. Jeg tillot meg selv under en omvisning i Stortinget å bemerke, for den var jo stilt ut i andre etasje der, slått opp på protokollen fra dette famøse møtet i Elverum. Og jeg kunne jo der overfor Stortingets kontorsjef påvise at sidene hvor denne såkalte fullmakten var ført inn, de var skåret ut og erstattet med nye innsatte sider teipet inn. Ja, altså du spør om Elverumsfullmakten egentlig et slags falsum. Ja. Har du en kort kommentar, Lars-Erik? Det var jo sånn, når man begynte å utarbeide provisoriske anordninger, så henviste man jo ikke til Elverumsfullmakten til å begynne med. Man henviste til grunnlovens paragraf 17. Og referatet fra Elverum kom jo ikke over til London før, så vidt jeg vet, høsten 1940. Nygaardsvold, jeg skriver mye om det i et av kapitlene i boken, han blir jo forbannet på Carl Wricht når han påstår at Elverumsfullmakten ikke eksisterte. Men da repliserer Carl Wricht og sier at den ble jo ikke votert over den gangen, altså det var ikke et vedtak, men så ville jo da de som forsvarte på en måte fullmakten si det at fullmakten lå i situasjonen. Det ble jo sagt også på Elverum da. Men som jeg har vist her også, både Terje Vold og Hambro, de avviser jo at Elverumsfullmakten har noe juridisk betydning i det hele tatt. Psykologisk, politisk har den sikkert hatt det, men ikke juridisk. Der er det nødretten som er det sentrale. Så var det der etter? Ja. Danne Bjørn Bakke, altså den siste oppfatningen der tror jeg vil også deles av Johs Andenes i hans bok. Og spørsmålet mitt gjelder for så vidt han, det er kanskje litt plundret å svare på, det er jo at den store folkelesningen om rettsoppgjøret er jo Johs Andenes sin bok som kom på 1970-tallet. Blant annet var der jeg leste det første gang og skjønte en del av det. Jeg holdt på å si, har dere funnet grunnlag for å bestride noen av hans oppfatninger på viktige spørsmål? Det er mitt spørsmål til dere. Ja, takk for det. Altså, om vi har funnet grunnlag for å bestride noe Johs Andenes skriver i sin bok om rettsoppgjøret, opprinnelig utgitt i 1979. Ja, la meg si det sånn at når vi her ser på grunnlovsspørsmål, så er jo mønsteret det at Andenes stort sett har, altså han har levert et sammenhengende forsvar for rettsoppgjøret. Og i det ligger også at mange av disse grunnlovsspørsmålene er jo
fremstilt veldig sånn, han går ikke i dybden på dem, og han til del skriver seg bort fra dem. Skal vi ta et eksempel på det, Lars-Erik? For, ja, jeg tenker på dette med kunngjøring av en lov. Og det var nemlig slik at i de første prinsippdommene under rettsoppgjøret, så viste forsvarerne til at, forsvarer Torstensen da, til at disse anordningene, de var jo ikke blitt kunngjort i Norge. Og dermed så kunne man si at de i reelt sett var tilbakevirkende. Om dette så sier da Andenes at det er helt i orden å si at en lov den gjelder fra den er vedtatt, selv om den ikke er kunngjort. Det slår han fast. Dette gjelder en dom fra 1937, skriver han. Men hva slags dom er dette? Hvorfor skriver han ingenting om det? Kanskje du vil si det, Lars-Erik? Altså, det jeg kan si om Andenes er jo det at det er en person som har veldig mange forskjellige hatter på under rettsoppgjøret. Han vedkjenner seg for så vidt at han har vært en aktør, men han har vært konsulent for Riksadvokaten, han har vært professor i juss, han har vært høyesterettsdommer under rettsoppgjøret, og mye av det som står i boken hans er jo også påvirket av det. Altså, det blir i veldig stor grad et forsvar for rettsoppgjøret. Det vi har sett er jo, som Bård nevner her, at når du går nærmere inn på boken hans og resonemangene, grunnlaget hans, så er det problemstillinger han unngår, men som var aktualisert den gangen, det har vi sett ut fra kildematerialet. Hvor det er konstitusjonelle problemstillinger som tas opp, som Andenes velger å overse eller ikke diskuterer. Ja, for det at denne dommen han viser til, det er faktisk en dom for fyllekjøring fra 1937. Og dette er jo en sak, dette er jo en dom som neppe kan sies å være så aktuelt for en sammenligning med en dødsdom. Så er det han rett litt på det? Ja, Max Hermansen heter jeg. Jeg har lest denne boken, Johs Andenes, Det vanskelige oppgjøret. Mm. Og da er det jo spesielt dette her med at de som var krigsprofitører, og så tjente på den tyske okkupasjonen, enten som brakkebaroner, eller fordi de eksporterte varer, eller importerte varer til Tyskland, ja. Som er veldig, veldig lemfeldig dekket her. Mm. Og det er jo også da interessant å merke seg at han på side 142 i boken, så bare leser to setninger her. Og like umulig var det på objektivt grunnlag å finne fram til en begrensning som ikke ville virke vilkårlig og urettferdig da på dette med krigsprofitørene sine pengefortjeneste. Det var også tvilsomt om bestemmelsen om slik inndragning av fortjeneste ville stå seg overfor forbudet i grunnlovens paragraf 97 mot å gi lover tilbakevirkende kraft. Og så på et område da som i ettertid har blitt veldig, veldig kritisert, altså at man ikke gjorde noe i forhold til krigsprofitørene, så bruker han også en argumentasjon som går i retning grunnloven og paragraf 97. Men ellers så gjør han det ikke. Dette har dere kanskje sett på? Ja, som du sier, så er han mindre opptatt av mulig tøying av paragraf 97 når det gjelder det økonomiske oppgjøret. Det er nok riktig. Vil du si noe om det, Lars-Erik? Ja, jeg har egentlig mer lyst for å få litt balanse i forhold til Andenes da. Han sa jo det at på sikt så vil det nok være en skygge over rettsoppgjøret. Dette var i forhold til krigsforbryterne. Om denne anordningen gis tilbakevirkende kraft. Høyesterett i 2010 satte til side dette resonemanget om at folkeretten gir hjemmel for det å dømme folk til døden uavhengig av nasjonal rett mot en jugoslavisk krigsforbryter. Så da ble klingedommen i realiteten juridisk sett satt til side, og det hadde da Andenes og Castberg allerede påpekt i 1945. Da tror jeg vi må sette strek for i dag. Tusen takk for gode spørsmål. Tusen takk for dere nok en gang for flott innsats. Takk.
Vi har en bare en liten hilsen fra oss I Riksarkivet som takk for at dere stilte opp. Ja, ja, tusen takk. Tusen takk. Og vær så god. Takk skal dere ha. Så har vi noen bøker til salgs hvis noen har lyst til å skaffe seg. Og takk for fremmet, og velkommen igjen ved neste arrangement.